Velkommen. Velkommen til webinar, der dere skal få høre erfaringer fra miljøer og aktører i Norge som har innskrevne elementer på UNESCOs liste og fortegnelse over immateriell kulturarv. Målet med webinaret at sentrale aktører kan få dele kunnskap og refleksjon om vern og videreføring av kunnskap, tradisjoner og praksiser med bakgrunn i arbeidet med internasjonale nominasjoner. Og skal se om tradisjonen, praksisen, har vært endret, og skal også se om eventuelt fellesskapet og aktører rundt som har vært involvert i nominasjonsarbeidet har vært påvirket til selve innskrivingen. Vi trenger denne kunnskapen for å diskutere videre hvilke verktøy, metoder og prosesser som kan bidra til å verne og videreføre immateriell kulturarv i Norge og utover Norges grenser. Det over 80 personer som påmeldt på webinaret. Det kjente aktører fra organisasjoner og institusjoner som arbeider med immateriell kulturarv i hverdagen. Det kulturbærere selv. Det frivillige organisasjoner, museer og arkiv. Og så folk fra UH-sektoren, fra kommuner, og i tillegg har oss flere av våre nordiske samarbeidspartnere med. Det altså en god familie som kan støtte opp om og videreføre diskusjon om vern og videreføring til kunnskap, tradisjoner, praksiser, også kalt immateriell kulturarv og levende tradisjoner. Så kjært barn har mange navn. Hjertelig velkommen skal dere være alle sammen. Jeg skal si to ord om programmet. Norge har i dag 4 nominasjoner på UNESCOs liste og fortegnelse over immateriell kulturarv. Det Oselvarbåten og vernemetoden ved Oselvarverkstaden. Det Setesdalstradisjonen, her representert ved Ambjørglin. Og så bygghyttemodellen med Nidarosdomens restaureringsarbeider. Og den nordiske klinkbåttradisjonen, som her representert med Forbundet Kysten og Tore Friis Olsen. Og så glad for at dere var positive til å bidra med refleksjoner og innspill basert på deres erfaringer. Men før dere skal i ilden, så vil Eivind Falk ved Norsk Håndverksinstitutt, han har lang fartstid for arbeid med konvensjonen, han vil gi oss noen bakgrunn og innledende refleksjoner, og så skal vi ha panelet som tar hoveddelen til webinaret, og til slutt så skal Annika Nordstrøm fra Institutt for språk og folkminnen i Sverige komme med avsluttende refleksjoner. Annika har også lang erfaring i arbeidet med konvensjonen. Og som ikke til å åpne for spørsmål fra tilhøreren, men du kan gjerne skrive i chatten, og så skal kvittere ut så best du kan i etterkant av webinaret, og så legges da dette her ut på vår nettside sammen med opptaket. Så da går vi i gang, Eivind. Vær så god. Ordet ditt. Ja, takk skal du ha, Hildegunn. Ser alle skjermen? Jeg beklager at vi har slitt litt med å få den i riktig visningsmodus, men dere får takke, tatt i takke med det dere får. Det store spørsmålet i dag, det er da om listeføring på UNESCOs lister og fortegnelser over under konvensjonen om vern av den immaterielle kulturarven, fører da til vern. Og det er jo et viktig spørsmål å bli minnet om. Bare sånn innledningsvis så tenkte jeg skulle bare si at vi har disse 3 listene som jeg hadde tenkt å si noe om i dag. Eller det vil si det er 2 lister og 1 fortegnelse eller 1 register. Det første det er den representative listen for immateriell kulturarv, eller menneskehetens immaterielle kulturarv. Den andre, det er da den rødlista, altså listen over immateriell kulturarv som er i nød og som trenger hjelp for å leve videre. Og så det tredje, det er et register over gode vernepraksiser. Gode modeller eller programmer eller aktiviteter som bidrar til vern på en god måte. Så disse 3 listene har da 3 ulike funksjoner, og de har også 3 ulike måter som de forholder seg til vern og vernebegrepet på. Så er det jo da spørsmål, er listene den beste måten å verne immateriell kulturarv på?
Det er jo et spørsmål. I dag så er det sånn at det er jo i dag så bruker altså UNESCOs sekretariat, de bruker rundt 70% av sine ressurser på å håndtere disse listene. Det er 600 elementer som er skrevet inn på den, eller litt mer enn 600 elementer som er skrevet inn på da listen over, eller representative listen. Og det skal håndteres, det skal monitoreres, og det er mye rapportering rundt det, og det er veldig mye arbeid rundt evalueringen når ting skal skrives inn på listene. Sånn at rundt 70% bruker de da på å håndtere disse listene, og det er relativt store ressurser, og det er det som har et hovedfokus. Og så er det jo det at immateriell kulturarv er jo ikke på lister. Det er jo ikke på en liste. Det er jo ikke der den immaterielle kulturarven lever. Den er jo alltid i mennesker og i praksisen og i utøvelsen. Enten det er en som spiller fele, eller det er en som bygger fele, eller det er en som bygger båt, eller en som er ute og seiler, eller og så videre. Så at den immaterielle kulturarven ligger alltid i utøvelsen og i praksisen, og er alltid i mennesker og i fellesskap mellom mennesker. Det er sankthansfeiring, for eksempel, er jo du verner jo ikke den immaterielle kulturarven ved å sette den på en liste. Men du kan gjøre oppmerksom på den. Og du kan promotere den, og du kan på en måte skape en forståelse for den delen av kulturarven. Og så er det viktig også at det er jo da statspartene, det er statene, Norge, Sverige, Finland, Danmark, som nominerer elementene for listeføring. Og det er også de som da er pålagt å rapportere til UNESCO om status. Og veldig sjelden så hører vi om land som sier at nei, nå har elementet, det er jo levende kulturarv der, så det vil jo alltid endre seg. Nei, nå har elementet endret seg så mye at nå burde vi ta det ut av listen, fordi det er på en måte, det er ikke det som en gang ble skrevet inn. Det er noe vi aldri, eller svært sjelden, eller aldri hører. Så det er viktig at det er også viktig å ha med seg i dette her. Så det er ikke utøvermiljøene selv som på en måte skal nødvendigvis ha med de tingene å gjøre. Og det ser vi ofte i nominasjoner, at nominasjonene kan være litt kan virke som det er ovenfra og ned, og at det har vært at kanskje man skulle ønske at utøvermiljøene og de som praktiserer hadde vært mer involvert både i nominasjon og i monitorering av elementer når det første er på listen. Når det gjelder den representative liste over immateriell kulturarv, så står det der at dens hensikt i forhold til vern er at den skal help demonstrate the diversity of this heritage and raise awareness about its importance. Det skal altså være internasjonale eksempler, gode eksempler på immateriell kulturarv. Dette er den mest populære listen. Det er den alle har lyst til å stå på, og alle land sender inn nominasjoner til. Det er kommet mange flere nominasjoner enn det som finnes av, enn det er plass til eller mulighet for å evaluere. Og det er et press fra internasjonalt press, fra nasjonalstatene, på å få flere inskripsjoner av disse elementene. Så den store, overveldende flertallet av inskripsjoner er på den listen. Og i den så ligger det også en internasjonal anerkjennelse av praksisen, av det elementet og av fellesskapet som da har nominert den. For eksempel klinkbygde båter, for eksempel, eller Setesdalskulturen, som jeg synes er to veldig gode eksempler. Og så er det dette med, det har vært spurt litt om statens rolle, hva skal være statens rolle oppi det?
Og der det den spørsmålsavdelingen, da kan du si i nominasjonsfila nummer R, som heter R3, der ligger forpliktelsene. Og der forplikter staten seg. Det sier noe, hva gjør staten i dag, og hva vil staten forplikte seg til å gjøre fremover. Og så er det et spørsmål da, i Norge så gjør jo staten allerede ganske mange ting. De har listen over, hvis vi tar for eksempel båtbyggerinskripsjonen, så har du for eksempel listen over små verneverdige fag, hvor de får, trebåtbyggerne får et ekstra opplæringstilskudd. Det finnes, det gis støtte til organisasjoner som jobber med, sånn som Forbundet Kysten for eksempel, som mottar offentlig støtte. Det finnes en del støtteordninger som allerede gjør en del gode ting. Og så er det spørsmål da selvfølgelig, hvor mye skal staten også blande seg inn før det er staten som overtar på en måte styringen. Og det er selvfølgelig også en diskusjon som er viktig, fordi at noe av verdien ligger jo her i at dette styres av utøvermiljøene selv. Så dette er en sånn en balansegang. Og jeg husker for noen år siden, jeg tror Magne som er her nå var med på det møtet i kommisjonen, hvor det var et element fra Indonesia. Det var forresten et forslag til en god vernepraksis, i hvert fall man ønsket da å lage et slags litt sånn Disneyland for indonesisk folkekultur, og gjøre det veldig turistifisert. Og det er klart at da kan du oppleve at du, hvis du gjør veldig store grep med elementet, for eksempel for å kommersialisere det, så kan du endre hele funksjonen til elementet. Fordi veldig mye handler jo da om hva er den sosiale og hva er den kulturelle funksjonen egentlig til elementet utover akkurat den å strikke votter eller å bygge båter. Så har det i det fellesskapet en funksjon som man også må se på som en viktig del av elementet og som er en viktig del av helheten. Så dette med overkommersialisering, teatrifisering eller disneyfisering som det også kalles, det er også noe som det blir spurt om, hvordan skal man unngå det. Skal vi se. Ja, så har vi denne urgent safeguarding-lista. Jeg synes det er veldig rart at vi ikke har noen nominasjoner fra Vesteuropa eller fra Norge på den listen. Det er liksom sett på som en litt sånn utviklingsland-liste. Men vi har jo så mye som jeg hører og som blir snakket om, at her er det virkelig krise. Her trengs det virkelig å gjøres et løft. Her må staten forplikte seg. Ja, så burde man egentlig si at hvis man virkelig har et stykke kulturarv i nød, sånn som nå for eksempel jobbes det jo med nominasjon på treskimaking, jeg synes det kunne være et godt eksempel på en type, eller i hvert fall sånn, så langt jeg kjenner til det, at det kunne vært en spennende prøvestein på å gjøre et forsøk på å også nominere noe fra Norge, og faktisk innrømme at det er ikke all immateriell kulturarv som vi er like flinke til å ta vare på, eller hvor man trenger et skikkelig løft, og hvor staten forplikter seg og på en måte UNESCO, man får dette innskrevet internasjonalt og sagt at her har vi en utfordring. Jeg tenker det kunne være spennende, men i dag så er det en stor geografisk ubalanse i nominasjonene til denne listen, eller inskripsjonene på denne listen. Men det handler altså om immateriell kulturarv i nød, tradisjoner som virkelig står i fare for å dø, der du har få tradisjonsbærere, lite eller ingen mulighet for å føre den videre til en ny generasjon, sånn som det står i konvensjonen. Og den er mye mer forpliktende, denne listen, i forhold til overføring, eller med vekt på tiltak for vern. Så er den mye mer forpliktende enn det, for eksempel representativism, som er mer enn, altså vi snakker om sauna-tradisjonen i Finland, vi snakker om tango, vi snakker om napoleansk pizza-tradisjon. Dette er jo ikke elementer som er truet.
Mens her denne listen handler da om tradisjoner som er som hvor det må gjøres ekstra, settes inn ekstra tiltak. Og så er det jo da også lagt til rette, som er litt nytt nå, det er jo lagt til rette for at man kan etter hvert overføre da disse elementene til listen over, altså representative list fra urgent safeguarding list. Og som igjen kommer det ikke snart noe fra Norge. Så har vi registret over gode vernepraksiser. Den er også ikke så veldig populær å søke på fra statspartene. Så jeg synes det er en veldig viktig liste, kanskje den aller viktigste, fordi det er modeller og aktiviteter og prosjekter som på en måte viser som viser god vernepraksis. Og dette er eksempler for vern som andre kan lære av. Jeg synes Oservar-verkstaden for eksempel er jo et eksempel på, det var jo det første inskripsjonen vi hadde, det var nettopp på denne listen. Og det er viktig med noen sånne gode internasjonale eksempler som andre kan lære av. Så jeg mener at den er veldig viktig, men den er altså en eller annen grunn, så er den ikke mye, det er bare en 3-4 nominasjoner maks per år på denne listen, mens UNESCO mottar da 100 nominasjoner til representative list. Så var det en som sikkert Kjell Magnus husker, så var det et eget spørsmål, P9, som nå skal fjernes, der man sier at dette skal være ekstra, den skal være ekstra egnet for utviklingsland. Men så har man jo da kommet til denne erkjennelsen etter hvert, at du kan ha immateriell kulturarv kan være vel så truet i et vanlig industrialisert land, eller i vårt land for eksempel, som det kan være i et utviklingsland. Og kanskje enda mer på mange måter å møte andre typer utfordringer. Sånn at det kan være gode vernepraksiser, bør man jo ha egentlig, bør være egentlig for alle det, og kunne deles av alle. Men så den har man bestemt at den skal fjernes, men det er altså ikke en veldig populær liste fra statspartenes side. Og så er det noen begreper som kan være litt forvirrende og litt fremmedgjørende. For eksempel dette med immateriell kulturarv. Det er en såkalt negasjon, altså det beskriver hva det ikke er. Men det er jo selvfølgelig, det er ikke gjort over natten å skifte navn på en konvensjon, en UNESCO-konvensjon. Men jeg vet at seksjonen som arbeider med dette i UNESCO, de er jo da for å måtte gjøre dette enklere å forstå for de som kommer utenifra, for å ha en mer selvforklarende navn på det de holder på med, så har de da byttet navn til Living Heritage Entity, altså levende kulturarv, avdeling for det. Det er jo et navnebytte som på en måte som de har på sin seksjon, som gjør det enklere å forstå. Så finnes det mange sånne begreper i konvensjonen som vi egentlig bør ta et eget seminar om, sånn som community, practitioners, bearers, alt dette her er jo ting som man kan, som fortjener å gå i dybden på, men som det ikke er tid til nå. Men dette var i hvert fall min korte introduksjon til listene. Jeg synes det var riktig å ta utgangspunkt i de tre listene og den fortegnelsen. Og så tenker jeg at det er noe å ta tak i for paneldiskusjonen videre. Og da, Hildegunn, da er jeg akkurat på et kvarter. Utmerket, Eivind. Takk skal du ha for introduksjonen her. Hvis du stoppe delinga, sånn er flott. Da er oss over på panelsamtalen.
Og da vil jeg be alle de fire fellesskapene som har innskrivinger på lister og fortegnelse i UNESCO om å gi 3 minutters presentasjon fra hver av dem og starte med Oselvarvestaden og gi ordet til Vidar, tror jeg, det som skal ta den. Vidar og Kjell Magnus Døkk ordner Døkk imellom. Oselvarvold, reframing a traditional learning process on building and use to a modern context, heter den filen. Vær så god. Ja, takk for det. Jeg heter Vidar Langland og jobber på Oselvarvestaden. Og vi ble startet opp i 1997, 25 år i år. Og vi er 3 båtbyggere for tiden og 3 lærlinger. Og så er det meg på kontoret med formidling og administrasjon. Nå skal jeg prøve å dele litt bilde jeg også. Skal vi se om jeg får det til. Sånn. Ser dere bildet nå? Ja. Dette er da, vi holder til i det gule huset midt på bildet her. Midt i et ganske hektisk småbymiljø, så vi ganske trangt. Og her bygger vi båter, og vi har lærlinger, og vi skal drive med formidling av det som arbeidet vårt. Vi er jo en turistattraksjon også, vi kan få masse besøk, og vi bygger da Oselveren, som er egentlig ble kåret til landets nasjonalbåt i 2008 eller noe sånt, det husker jeg ikke. Vi er heldige, vi har støtte fra både fylket og kommunen for å drive på med det vi gjør på. Vi har en del inntjening selv, men det meste av driftsmidlene våre får vi fra det offentlige. Så vi ble innført på UNESCO-listet for beste vernepraksis da, i 2016 var det vel. Og nå føler vi at vi er med på 2 lister, fordi at klinkbåttradisjonen kom jo på listen i fjor. Så vi har på en måte, vi går og skryter litt av at vi har vi er vernet dobbelt opp da. Så det gjør jo da kanskje at politikerne kvir seg med å kutte i tilskuddene våre. Håper jeg. Ja, jeg har egentlig ikke så tenkt å si så veldig mye mer egentlig, men jeg har kanskje noen flere bilder. Jeg kan bare se litt grann hva vi holder på med her. Her har dere gjengen vår, og det er, her har vi 3 lærlinger, og så har vi de 3 båtbyggerne som er her. Og jeg er bak kamera da, som vanlig. Her har vi da han eldste til venstre i bildet. Så er det da vår guru, Harald Dalland, som var med å starte opp verkstaden. Og her er Leif Harald, han er da lærling. Da. Dette er da for 25 år siden. Og til høyre så ser vi da Leif Harald som guruen, som viser den nye lærlingen hva man skal gjøre. Så det er litt kjekt bilde å se at de viser liksom kontinuiteten. Her har vi et bilde fra ganske nylig, det er da dagens lærlinger som holder på med en 6-æring. Den er for så vidt ferdig nede nå, så den gleder vi oss til å presentere til kunden. Nå må jeg nesten be deg om å ta ned, for nå er det neste på lista. Vi har en lang presentasjonsrunde. Takk, Vidar, og skal komme tilbake til Oselvarverkstaden selvfølgelig. Nå vil jeg gi ordet til Ann-Bjørg Lien og Setesdalstradisjonen. Practice of traditional music and dance in Setesdal. Playing, dancing and singing, stevging. Vær så god. Tusen takk. Ja, jeg jobber for Setesdalsfolk. Med å ta vare på statusen som folkemusikken og dansen fikk i Setesdal i desember 2019. Og det innebefatter da Øvre Setesdal, det er 3 av 5 kommuner, Bygland, Valde og Bykle. Elementet er hardingfele, munnharpe, stev, stevjing og gangerdansen. Og det oppleves som ett element i og med at det er sammenvevd i den sosiale konteksten da. Stevet er en 4-linje, et vers, et dikt, som kan stå selvstendig. Og det heter å kvee et stev.
Stebbing er en dialog som, der man sender sted til hverandre og kan bygge en historie improvisatorisk. Det blir til og med politiske debatter i lokalavisen Setesdølen på stedform. Det er en ubrutt tradisjon som kan gå tilbake til middelalderen, noen forskere mener det. Det er en, først og fremst en solotradisjon, og ganske stor avtrykk av romanifolket som var mye i Setesdal. Og det er muntlig overlevering da, som er tradisjon. Jeg har lyst til å si litt om søknadsprosessen. Den tok 7 år, jeg var så med på den, men jeg har innhentet litt informasjon som kan være interessant. 2012-2019 var et omfattende arbeid sentrert rundt medlemmene i Setesdal Spelmannslag, som da stod for søknaden. Det er frivillighet altså, uten støtte. Ideen var fra Kari Margrethe Okstad, som da var fagkonsulent ved Setesdalsmuseet på den tiden. Og hun og spillmann Halvard Bjørgum startet med å samle inn og registrere slotter og sted fra Øvre Setesdal til databasen til Norsk Senter for Folkemusikk og Dans, SFF. I 13 år etter skrev Gunnar Strupstad den første nominasjonen til UNESCO med god hjelp av Egil Bakka ved SFF. Kulturrådet vurderte da nominasjonen for svak og til å sende videre til Kulturdepartementet. Men det ga seg ikke. Året etter ble laget en ny nominasjon. Denne gangen av Okstad, Astrid Rystad og Gunnar Stupseil, lokale utøvere altså, kom ikke videre. Året etter ble det gjort et nytt forsøk, og da fikk de med seg Marit Stranden, som da var den nye direktør ved SFF. Og denne gangen kom den videre til Kulturdepartementet, men ikke ble videre sendt til Paris, på grunn av da den manglende databasen hos statspartene. Da var det Kulturrådet som fikk da i oppgave å lage en sånn database. 2016 så ble denne søknaden finpusset, og ble endelig videre sendt til Kulturdepartementet. Nådde ikke fram innen tidsfristen, og ble derfor enda et år forsinket. Men til slutt da lovnad om at den skulle få være med året etter, og ble da innlemmet i 2019. Så dette her var utholdenhetsprøve, og det sier litt om hvordan, hvordan frivilligheten da, utøverne brenner samfunnet i kunstformen, at de gir seg ikke, og til slutt da, på tross av en del sånn byråkratiske mangler, og litt sånn premature prosesser, så kom de i mål. Så det var utrolig gledelig. Jeg tror det er det jeg vil si nå forløpig. Takk for det, Ann-Bjørg. Vi skal komme tilbake til Setesdalstradisjonen og Ann-Bjørg litt senere. Nå er det bygghyttemodellen ved Nidaros Domkirkes restaureringsarbeider, og jeg tenker kanskje det er Marie-Louise Anker, eller ja, som skal snakke litt om den forløpig. Craft Techniques and Customary Practice of Cathedral Workshops or Bauhytten in Europe, Know-how, Transmission, Development of Knowledge and Innovation. Vær så god, Marie-Louise. Takk. Jeg representerer da Nidaros Domkirkes restaureringsarbeider, og vi har vi restaurerer Nidaros Domkirke. Vi ble bygget opp som verksteder rundt restaureringen, og vi har vel 6 forskjellige håndverksfag som knytter seg til dette, som er hvor flere er verneverdige og små, og det var også i utgangspunktet. Vi har også et nært samarbeide med bygghytter rundt omkring i Europa, spesielt da Tyskland. Og det er en stor europeisk forening som jobber med bygghyttene. Jeg har nettopp vært på møte der. Vi har også tett samarbeid med Cathedral Workshops i England og Storbritannia. Og fordi kirken jo opprinnelig, regner vi med, har hentet sine første håndverkere fra kontinentet og fra England. Men det vet vi ikke. Vi har ingen skriftlig kilde på dette. Vi driver jo og bygger, restaurerer og bygger, og vi har holdt på i 150 år med restaurering. Vi startet litt tilfeldig med dette arbeidet. Selv har jeg bakgrunn fra bygningsvern og ICOMOS, og har jobbet mye med verdensarv. Og
Og jeg hørte da at det var flere bygghytter som hver for seg søkte eller ville søke om innskrivning på listen over gode verneverdige praksiser. Men de slet med, og så var det litt sånn konkurranse om hvem er først til mølla, fordi at da er det liksom ikke mulig å komme videre. Og da sa jeg at erfaring, min erfaring var i hvert fall at hvis man jobbet sammen og laget flernasjonale lister, eller flernasjonale nominasjoner, så ville det kanskje gå bedre. Da regnet jeg ikke med, vi som bare var 150 år gamle, når vi hadde verksteder som hadde vært kontinuerlig siden 1200-tallet, at vi i det hele tatt var aktuelle, men tenkte at jeg kunne bidra med den kunnskapen som var. Og, men da var også svaret at ja, men 150 år, det er ganske lenge det også. Og i ettertid så har det vist seg at for eksempel glassverkstedet vårt er det eldste glassverkstedet i bygghyttetradisjonen som eksisterer. Vi er eldre enn Kølnerdomen, som kanskje har det største glassverkstedet, men vi ligger langt fremme der. Vi er vel det eneste, jeg har ikke lov å si det, men jeg tror det likevel, at vi er det eneste glassverkstedet som faktisk jobber med glassmalerier og restaurering av glassmalerier. Mens blyglass er det jo flere som kan. Så denne diskusjonen var i 2016-2017, og så vi begynte egentlig for alvor å jobbe med nominasjonen i 2017, og internasjonalt med de andre. Nå hører vi det ikke, Marie. Marie, Louise? Det er slik at vår nominasjon, den gikk veldig glatt igjennom. Det var godt samarbeid på tvers av landegrensene, og også med departementene på de forskjellige landene. Sånn at jeg tror hele vår nominasjon gikk i sånn racerfart. Også fordi vi, skal jeg si, kunne dokumentere en god og lang tradisjon. Og vi har også videreutviklet håndverket. Jeg tror jeg skal avbryte det nå, og så får du komme tilbake og snakke litt mer om det når vi går inn i panelsamtalen. Men takk for fin presentasjon så langt. Og så er det siste mann ut, Tore Friis Olsen. Det er da fra nordisk klinkebåttradisjon. The Nordic Klinkebåt Tradition, sier du den. Vær så god, Tore. Takk skal du ha, Jørgen. Da skal jeg dele en sak her, så jeg ser om den funker. Bra. Ser dere? Dere hører meg og ser? Ja, vi hører og ser. Flott. Ja, jeg heter Tore Friis Olsen og jobber i Forbundet Kysten. Og skal si noe kort om vår inskripsjon, som da har titlen Nordic Klinkebåt Traditions, på respektive nordiske språk også. Så det er navnet på elementet. Det var en såkalt multinasjonal nominasjon. Så dette er jo i likhet med bygghytteprosjektet eller bygghytteinskripsjon, så er det lett også en nordisk flernasjonal nominasjon. Og vi ser her landene som var med. Syv land, kan man si, eller fem stater, også inkludert da selvstyreområdene Færøyene og Åland. Må vi da ikke... Der kommer jeg. Den er altså innskrevet på representativ liste. Vi fikk jo en bra orientering om disse listene av Eivind. Og ble innskrevet av desember 2021. Kan man nevne kort at underveis i prosessen, særlig på slutten, så ble det vurdert og ble hevdet av, eller det ble kommentert fra flere, vi hadde kontakt med UNESCO, at den hadde elementer av urgent safeguarding over selv kunne vært det, eller at det kunne vært, man kunne vurdert det da. Det var altså en flernasjonal inskripsjon dette her, nordisk samarbeid. Oppstart 2015, men spede begynnelsen var vel i 2008. Da dukket de første ideene opp her og der. Men formelt startet vi opp arbeidet med nominasjonen i 2015. Prosjektleder har vært Forbundet Kysten, og vi som har koordinert hele prosjektet altså fra begynnelsen av. Men med mange samarbeidspartnere.
nærmet oss på slutten cirka 300, for å bruke UNESCO-begrepet communities, altså en rekke, alle aktørene som på en annen måte har hatt en rolle, støttet opp, vært med, da. Så det var en ganske stor mengde, en svær mengde av involverte parter, men tre sånne hovedtyper av organisasjoner og miljøer og institusjoner har vært foreninger, museer, båtbyggere og andre tradisjonsbærere. Og her, da noen, altså vi hadde da i tillegg til denne store mengden av communities, så var det da 10 organisasjoner som vi dannet altså en gruppe, en nordisk styringsgruppe, som sto bak arbeidet med, altså prosjekter, det var forbundet i kysten, men vi hadde med oss et knippe organisasjoner, museer og så videre i de nordiske landene, som da vi møttes ganske ofte, og hadde, de hadde hånd på rattet hele veien og samarbeidet om arbeidet, prosessen. Så det var kort, det var sånn kort for å få headlines for knaggene, så kommer vi mer tilbake til det senere. Takk til det også, Tore. Nå har vi også fått presentasjon fra alle de 4 aktørene som har elementer på listen, og som dere hørte, det er både flernasjonale nominasjoner med mange involverte, og lokale nominasjoner også med mange involverte, og ulike prosesser som har ført fram til dette her. Nå tenker vi oss dykke litt nærmere ned i noen av problemstillingene som har vært reist, og løftet fram til dere. Og vet at flere av dere har arbeidet lenge med å forberede nominasjonen. Og noen, altså rundt 10 år, noen hadde en trangere vei inn til nominasjonen gjennom å prøve seg fram. Andre jobbet annerledes på bakrommet inntil de begynte å kjøre arbeidet inn i nominasjonen veldig konkret. Og jeg har lyst til å spørre det, Tore, først, om dere starter ut om har overnasjonalt eller multinasjonalt samarbeid, og starter med Forbundet Kysten. Hva var det som var drivkreften bak, og hvordan arbeidet dere spesielt med forankringen? Ja, godt spørsmål. Prøv å svare kort på det da, men hva som var drivkraften var vel sterke engasjement som, det er viktig å si at vi hadde jo i utgangspunktet et nordisk samarbeid, som vi kaller nordisk kystkultur. Så det var innenfor den rammen i det landskapet arbeidet og ideene oppstod. Og det var jo For å sikre en tradisjon som vi ser er veldig skjør, og som er på hell, som mye av det vi driver med, det der nettverket som møtes her nå over skjær. Så det dykte opp, og det er vanskelig å si når det begynte også, men det var jo flere av våre nordiske samarbeidspartner og kontakter som tok til ordet for at vi måtte begynne å gjøre. Først begynte vi å snakke om, uavhengig av nominasjonen og UNESCO, altså vi samarbeidet om det vare på kling på tradisjonene, både materielt og immaterielt. Så det var det landskapet der, og så kom jo da ulike, altså nordiske landene ratifiserte konvensjonen etter hvert, Norge i 2007, og vi var ganske tidlig, første ideen oppstod allerede i 2008, så vi var tidlig ute. Men det tok, det der bakromsfasen tok vel der vi var første tiden, før vi måtte da gikk ut og sa at nå skal vi begynne å jobbe med det. Mm. Og så var da listeføring, det var veien å gå, fant dere ut. Altså, apropos det som Eivind sa, UNESCO har flere verktøy, men lister har vært et veldig konkret verktøy å jobbe med. Hvordan, altså, hvorfor var det akkurat lister? Var det andre muligheter dere så? Ja, nå har vi jo, ja, det er godt spørsmål, og det er jo, vi ser ettertid, så det er stas, da, ikke sant? Det er noe med statusen og så det som et sånt mål at det ville løfte det frem, altså gjøre det kjent. Men det er jo et formidabelt arbeid som drives og er drevet i mange år i Forbundet Kysten og våre på sin naboorganisasjoner og miljøer i våre nordiske naboland. Så den listeføringen er jo bare ett element av mange andre virkemidler og arbeidstyper vi driver. Men det er klart, det er gildt, det er gjevt og peile seg på en mulig inskripsjon og innskriving, så det er vel det som lå bak, tenker jeg. Men det er et viktig spørsmål, det er at det er jo flere virkemidler, og UNESCO har jo
også flere virkemidler. Mm. Og da blir neste spørsmål, før jeg går over til Marie-Louise, skal spørre, det samme type spørsmål, men rett og slett dette arbeidet med forankring, for i det forankringsprosessen, så vil jo kanskje da listeføringsarbeid eller nominasjonsarbeid i stort være med å forankre ulike prosesser. Kan du si litt om det arbeidet? Ja, så det jo brorparten av arbeidet, så har handlet om forankring, helt klart. Brukt mye tid på det, og bestemt oss for at vi hadde ikke dårlig tid. Det viktigere å jobbe langsiktig, jobbe langsomt. Med forankre, gå i dybden, det det viktigste. Så prosessen i seg selv var jo vel så viktig som selve når store dagen kom i desember i fjor. Mm. Dette jo en gammel tradisjon, og det jo kanskje vi snakker om 1000-2000 år, da kan man saktens bevilge seg en år i arbeidet med å forankre det. Så det der forankringsbiten med utallige møter med tradisjonsbærere og kystlag og foreninger, museer og så videre, den brukte vi mye krefter og tid på. Med åpne diskusjoner, inviterte båtbyggere og foreninger, museer til åpne møter, og vi diskuterte her, hva det er interesse for, hva er dette her noe å gå for, og så videre. Så viktig med det å få den der backingen og at man var enig, det var veldig viktig. Og med den kommentaren så tenker jeg at du skal få lov til å holde på den tanken, for den skal du få komme tilbake til når du snakker om effekten av å stå på liste. Marie-Louise, du sa litt om forankringsarbeidet og motivasjonen som dere hadde i bygghyttemiljøene innledningsvis, hvis du vil utdype litt om det. Ja, det jo veldig forskjellige tradisjoner i forskjellige land knyttet til også forståelse om UNESCOs arbeide. Disse konkurrerende bygghyttene, det er forskjellig organisering eller forskjellig eierskap i bygghyttene, tror jeg kan si. Sånn at vi er statlige, så jeg var litt i tvil om vi kunne søke som kultur sånn sett, men uansett det kunne vi jo. Så for Frankrike, de nominerer normalt det de kan av forskjellige kulturarv, enten den materiell eller immateriell, hvert eneste år. Så de har jo masse på listene allerede. Tyskland også ganske aktive på listebruk. Selv så hadde jeg oppfattet at vi i de nordiske landene, vi skulle være litt mer tilbakeholdende med tanke på listeføringer. Så det er jo ikke, skal jeg si, hvordan bygger vi opp vår egen identitet da? Vi hadde jubileum i 2019, hvor vi feiret 150 år i NDR, så vi hadde gått ganske mye tilbake igjen i historien vår, for å finne ut av hvordan vi hadde arbeidet og jobbet, og det var på grensen til å være førindustriell tid innenfor håndverkene, slik at vi har jo kunnet hente opp egentlig gamle tradisjoner ganske raskt, og så har vi vedlikeholdt dem og utviklet dem for restaureringen av domkirka. Det er også organiseringen, og det at vi internt i verkstedet, altså vi er enestående i Norge, sånn at det er litt fremmed å tenke på at vi er en sånn nasjonal sak, men vi har jo også ansvaret for å ha kunnskap om gamle steinbyggetradisjoner i Norge. Altså sånn det er nasjonalt kompetansesenter på det. Men hvis du kunne, altså hadde dere noen diskusjoner om hvilken liste eller fortegnelse dere skulle, hvorfor enda dere opp med Good Safeguarding Practice og ja, diskusjoner rundt det? Hvis du kunne bruke et minutt på det før jeg går videre til andre. Ja. Vi hadde vel egentlig ikke det. Vi hadde i utgangspunktet tenkt at det er jo praksisen vår som er den viktige. Og det er jo det nettopp at vi driver og rådgir, og vi utvikler kunnskap, og vi altså, utvikler også tradisjonen. Så vi er forskjellige. Vi er egentlig ganske strenge med å bruke mye håndkraft og håndarbeid i det vi gjør. Det som vi
mens andre bygghytter kan begynne på å bruke maskinmeisel for stenhugging også, og det er sånn som vi ikke gjør. Men likevel så er det også noe vi kan snakke om utifra, kanskje er det behov, forskjellige behov utifra forskjellige typer stein, for eksempel. Men vi har tradisjoner som går langt tilbake i tid også, i forbindelse med å holde lærlinger og videreføre, skal jeg si, noe med opptak og noe med avslutning og så videre. Sånn. Det er kanskje mer tradisjon i Tyskland enn det vi har her hjemme, men vi har også litt her hjemme. Det er også det vi ser. Mm. Takk. Takk til deg. Og så er det da Oselva-verkstaden. Altså, dere ble innskrivet på fortegnelsen over gode vernepraksiser. Og hva var deres motivasjon for å skrive inn på eller sende inn en nominasjonsforslag? Og hvordan arbeidet dere? Hvis jeg kan gi ordet til Vidar eller Kjell Magnus. Ja, jeg må innrømme at jeg var ikke med på den første delen av prosessen. Jeg var litt med i skyggene og lagde en film i forhold til som ble sendt inn i sammen med søknaden da. Så jeg tror jeg vil gi over til Kjell Magnus, jeg, som var med ganske tidlig i prosessen. Og jeg ser også andre folk i bildet her som også var med i begynnelsen. Så vær så god, Kjell Magnus. Ja, altså det er litt dette som Tore er inne på. At det oppstod tanker rundt 2008. Altså i 2007 var jo konvensjonen ratifisert av Stortinget. I 2008 så skulle forbundet kysten til Brest. I forkant av da så var dette med nominasjoner noe som vi diskuterte, Tore og Eivind og jeg og litt andre. Men dette var løse tanker da. Litt senere, man kan si sånn rundt 2010, så kan man vel si at det blir tatt en avgjørelse om at den skal prøve å løfte og nominere, kan vi si da. Da er nå også Forbundet Kysten og Handverksinstituttet, som det i dag heter, da, involvert og med, i lag med Oselva-verkstaden. Så gjør en forsøk å sende inn første nominasjonsframlegg sånn rundt 2011. Og det fører jo til at en på mottakersiden av den nominasjonen hos Kulturrådet da, må begynne å utarbeide en prosess for hvordan dette skal gjøres. Og så kommer det noen flere nominasjonsforslag med avslag og sånt, så kommer nå, kan si, i 2013 så kommer nå jeg inn i bildet og skriver dette i lag med Dag Fellborg da, som jobber hos Norsk Handverksinstitutt, og med, og som Ann-Bjørg er inne på, det er flere forsøk, i alt fire nominasjonsforslag da, så det er liksom en må stå på for bedre da en har gjort, og raffinere da, og får også greie tilbakemeldinger i flere omganger på hva som bør forbedres på denne nominasjonen. Målet her, tenkte en vel hele tiden at dette vil styrke arbeidet i hverdagen. Dette vil gjøre hverdagen vår bedre på sikt. Den tanken oppfatter jeg lå der veldig tydelig. Og så er nå historien at i januar 2015 så blir det da levert til Kulturrådet. Da kommer jeg videre til Kulturdepartementet, og så blir det da sendt til Paris og oppført i desember 2016. Så det er jo et godt stykke tid ifra en begynner å tenke da, til at det er en realitet. Og så vil jeg også si at det ligger jo ganske mye arbeid bak. Litt vanskelig å anslå, men en plass mellom 6, 8, 10 månedsverk er det nå i alle fall. Så. Og dette, det er også et poeng å nevne, kanskje. Mm. Dette er noe som dere alle har vært inne på, at det tar tid, og at det er en driver bak, og det vil vi gjerne høre om, så dere er i Setesdal og Setesdalstradisjonen, Ann-Bjørg. Du var jo ikke med i selve arbeidet rundt nominasjonen, men du kan kanskje si litt om prosessen. Du sa det innledningsvis, og hvis du har lyst til å utdype litt mer enn nå, og eventuelt da si litt mer om prosjektet som du leder, som følger opp arbeidet med nominasjonen på regionalt nivå nå. Vær så god, Ann-Bjørg. Tusen takk. Det var jo som tidligere nevnt over flere år, og det var også det var prematurt på ulike nivåer da. Både lokalt og i forhold til NGOs, i forhold til statsparter, så var dette her ganske nytt.
Det var i hvert fall ikke rigget sånn at man kunne bare kjøre inn en søknad. Og så derfor tok det mange år, alle lærte, og så det som er forskjellen kanskje, som er verdt å merke seg, Setesdal, det er altså frivilligheten, det er veldig viktig å nevne, og det er utøvere som man kan telle på ei hånd, som gjør at dette her er lista. Det er uhyre sårbart, og de som er grunnen til at det er lista, er nå nesten alle er pensjonister. Og det har også vært rekruttering de siste to generasjonene, med unntak av to personer som er utlendinger som har flyttet til Setesdal på grunn av den sterke kunsten. Så det er dramatisk, og sånn sett skulle man, kunne man vurdert å ha vært på Urgent Safeguard, for det er virkelig utrydningstrua, uten midler. Så man må trylle hver dag. Bare prøve å svare på spørsmålet til Gunn, så var jo når statusen altså når ble innlemmet, så var det da ingen strategi, ingen midler som møtte, som sto klart. Agder fylkeskommune da inviterte videre inn en arbeidsgruppe som bestående her av Setesdal Spellemannslag, representanter altså, fylkeskommunen, de aktuelle tre kommunene, Setesdal regionråd, Setesdalsmuseet og Setesdal folkehøgskole. Som da diskuterte forpliktelser, forventninger, oppgave, hva gjør vi videre. De konkluderte med et forprosjekt. De ønsket å lage et forprosjekt, og det ble da et vedtak i hovedutvalget i fylket for kultur, folkehelse og frivillighet. Jeg ble spurt om å gjøre det forprosjektet. Da var jeg akkurat ferdig med min forskning, med min doktorgrad på Universitetet i Agder, som var basert på slottmusikken i Setesdal. Så for meg var dette her en gave virkelig å fortsette den linja. Det forprosjektet ble da levert inn til fylket, og de fikk igjennom, de ønsket å starte en prosjektstilling, treårig prosjektstilling for oppfølging av statusen. Så det heter i dag Setesdalsfolk. Jeg var så heldig å få den jobben, og begynte i januar 2021, altså to år, eller ett og et halvt år etter 19, ja, altså en god stund etter at listingen var en realitet. Så at, ting tar tid, men det er på en måte, altså forankringsprosesser, det er en seg materie, må jeg innrømme, og nå har jeg hatt på en måte et feltarbeid et og et halvt år, og vi var helt nødt til å ta tak i rekruttering, og vi er da Setesdal Spellemannslag, det er frivillighet og min stilling. Vi er veldig få, og det er ingen midler og ingen strategi. Så, men nå begynner vi med forankringsprosessene, og da har kommunene meldt seg på. Vi prøver å få til interkommunale prosesser og tankeganger. Veldig ulik økonomi i hver kommune og så videre, så det er mye utfordringer. Og det som er storkampsaken min er jo nettopp dette med forankring. Kom på statsbudsjettet, få både kommuner og regionalt, og ikke minst statspartene da, til å gi en støtte à la forbundskysten. For i Setesdal er det ingenting. Og det er nesten umulig å få til. Når du har fem utøvere, så er det begrenset hvor mye de kan stå på for å dekke både turistnæringen og ta ansvar for opplæring. Så det er dramatisk. Skal vi se? Ja, det er fint å høre hvordan du kan jobbe i kjølvattnet og inn mot en nominasjon. Nå ønsker jeg å gå litt videre og se på hva er det, altså innskrivingen, erfaringen etter innskrivingen, de har lyst til å grave litt mer i. Og har et par spørsmål som går på dette her med hvordan innskrivingen, og det er egentlig dette som vi skulle ha snakket mye mer om, men vi røk litt her nå, og så får vi se hvordan vi starter videre. Men det er rett og slett, hvordan erfaringen har dere for hvordan innskrivingen har påvirket tradisjonen, altså praksisen som står på, oppført på liste på noen måte, positivt, negativt. Vi kan begynne å snakke om dere som står på fortegnelsen over gode vernepraksiser, og der ønsker dere kort, for at vi må gi ordet til de som står sist på lista. Hvis Oselvarverkstaden begynner med deres erfaring også, har denne innskrivingen påvirket praksisen deres på noen måte? Nei.
Nei, det var kort. Nei. Nei, dessverre. Det var, vi fikk mye publisitet. Jeg må jo innrømme det at jeg begynte den dagen vi ble innskrevet, så da begynte jeg på jobben her på Vestlandet. Så jeg vet jo ikke så mye hva som var før den dagen da, men i 1. desember 2016 så kom vi på lista. Og vi fikk en del oppmerksomhet både nasjonalt og internasjonalt til å begynne med. Mange nysgjerrige, det var folk fra Kina og Japan, og altså de sendte meldinger og ville ha informasjon. Men så døde det ut, og det ble mer og mer stille. Og vi prøvde jo å få litt tilbakemeldinger, eller få lov til å bruke logo, og få lov til å markedsføre oss litt grann med UNESCO da. Men det var ikke så enkelt heller, så egentlig, ja. Men det jeg hører jo at selve innskrivningen ikke nødvendigvis har påvirket praksisen, at den ville foregått på like måte om du ikke hadde vært innskrivet. Men tenker du at innskrivningen har ført til å endre, hva skal vi si, eller påvirket dem som var med å jobbe med nominasjonen, altså aktører som var involvert? For her er det snakk om mennesker rundt, og så prater vi mye om forankringsarbeidet. Hadde påvirket på noen måte der? Kan han? Jeg må sende ball til Kjell Magnus igjen. Ja. Jeg vil si folk i miljøet er stolt over at en er på en immateriell kulturarvsliste hos UNESCO. Det blir ofte nevnt, og jeg vil si da har ført en økt selvfølelse. Så kan vi også nevne at jeg tror det kan ha spilt en rolle faktisk i lokale beslutningsprosesser, for kommunen Bjørnafjorden, som det heter nå, er jo som alle andre ikke kjemperik, så at det å kutte er en del av hverdagen, og en har i hvert fall overlevd de kutterundene da. Det er ikke sikkert at en hadde overlevd like bra hvis ikke en hadde hatt den UNESCO-statusen. Og de som var med og aktører inn i arbeidet med nominasjonen har også vært med å jobbe videre med kunnskap, videreføre kunnskap, yes, nettopp. Og da er spørsmålet til dere i Nidaros Domkirkes restaureringsarbeider, og da tenker jeg at det er Birgitta kanskje som skal ta det spørsmålet. Birgitta Syrstad, hvordan har innskrivningen påvirket elementet og eventuelt de som har jobbet med elementet som du hadde på UNESCO-praksisen, nei, UNESCO-språket, den praksisen, den tradisjonen som dere har fått innskrevet. Birgitta, vær så god. Birgitta? Da lurer jeg på om vi bare går videre og så spør oss Setesdal, som har spørsmålet, hvorvidt har praksisen, altså unnskyld, innskrivinga, påvirket praksisen, elementet og eventuelt de som har vært med og jobbet med innskrivinga, om du kan si to ord om det. Det er jo selvfølgelig at det er positivt, at det er positivt, en status som tidligere nevnt, det er en ære, det du setter på med internasjonale øye som er eminent. Samtidig så var jeg Setesdal veldig opptatt av at vi representerer folkmusikken i Norge, like mye som at det er Setesdal som er lista, slik at dette her er jo en seier for norsk folkmusikk, sånn opplever Setesdølene det. Og det er jo et veldig viktig arbeid, men så på positiv sida så er det klart en enorm forventning. Hva skjer nå? Man blir litt handlingslammet, for det er så stort. Og UNESCO står for gode verdier og så videre, men fra og med da så er det på en måte den kokeboka i seg helt klar da. Hva vil det si? Man blir litt handlingslammet. Men at det der er, en entusiasme og en stolthet, det er helt klart. Så er jo det på en måte, når man da møter hverdagen etter champagnen er sprettet, så blir det lagt et lokk på disse her forventningene, fordi det ikke er midler og ikke strategi. Så det er jo Så da kan man diskutere liksom, hva det er verdt, eller er det bedre å bare fortsette da? For det er jo disse her voldsomt skuffelsene som kommer når hverdagen kommer med, at disse drømmene man lett kan få da. Nå skal rekrutteringen komme på plass med et knips, og dette her, nå er det en lysende fremtid for tradisjon i Setesdal. Og så er det på en måte hverdagen noe helt annet. Og da kan man diskutere det, men selvfølgelig bevisstheten og fokuset rundt en tradisjon, og opphøye den, og folkmusikken generelt, er jo viktig uansett. Når det gjelder selve nominasjonen, og du har ikke vært med i den prosessen, Ann-Bjørg, men der jobbes det jo hele tiden med å
med strategier for videreføring til kunnskap I nominasjonen. Så jeg tenkte at selve den prosessen kunne ha vært med og bevisstgjort hvordan en kan arbeide strategisk fremover. For det en ting, og så har jeg pratet mye om det like, i miljøet, en ting å jobbe for en nominasjon, men så det spørsmålet hvordan jobber natt I etterkant. Og derfor så det såpass fint å få høre dere også, hvordan dere reflekterer rundt det med faktisk effekten av å stå på en liste, men selve elementet, tradisjonen, har kanskje ikke nødvendigvis forandret etter nominasjonen, Ann-Bjørg. Jo, altså det som ble definert i søknaden var jo de sosiale møteplassene. Det var opplæring, det muntlig overlevering, man lever I det, man har øvinger og møteplasser og så videre. Det fortsatt, men hvis man skal gjøre noe, det fortsetter jo sånn som alltid har gjort. Mm. Men de som, da de veldig få utøverne, som gjør at dette ble lista, som sagt. De nå over 70 år, de fleste av dem. Og det klart da om 10-15 år, da, så må vi ha nye som tar over. Og den prosessen, skal man løfte det? Skal man ta igjen de siste to generasjonene der de ikke har blitt rekruttert? Så må man ha midler og strategi. Mm. Og det jobber du med nå? Søknaden jo helt reelt, og det som man fortsetter. Men man kan ikke løfte det et hakk uten støtte da, og forankring. Mm. Og det det du har jobbet med nå I den prosjektstillingen din, som du har pratet om. Jeg tenker jeg tar inn Tore og hører med deg hvordan, om du kan si noe om klinkbåttradisjonen. Har vært de endret etter innskriving, altså selve tradisjonen, og eventuelt hvordan det har påvirket aktører rundt som har vært med I arbeidet med nominasjonen. Ja, vi jo enda I Festerhus. Den ferskeste inskripsjonen jo bare 10 måneder siden. Så, og derfor så det vi, på kort sikt, altså dette jo langsiktig, fremdeles langsiktig. Det jo et stort landskap, det mange aktører her. Det vi I hvert fall ser jo at folk, det har vært veldig mye sånn god stemning. Folk har reagert veldig positivt på det. Entusiasme, mange innspill, vi har fått veldig mange innspill etter inskripsjonen. Gratulasjoner og fra folk som selv involverte, så det fremdeles en sånn god stemning som vi har, og det skal vi fortsette å ha. Og det vanskelig selvfølgelig, og det andre delen av spørsmålet påvirker praksis, det blir veldig vanskelig å svare på, men det korte altså tidsperspektivet nå. Det man kan si da, at det endrer, eller påvirker praksis, det at man ser at det tradisjonen man utfører blir mer kjent, det kan jo sikkert bidra til å ikke endre praksis, I hvert fall påvirke den. Vi jo nevner det at vi fikk jo I to omganger av Sparebanktipset DNB 8 millioner kroner til prosjekt tradisjonsbåtbygging og bruk. Da tar jo stiftelsen, og da var vi jo nominasjons... Da var det ikke innskrevet ennå. Da var denne UNESCO-arbeidet vårt, det var veldig viktig. Viktig, sa styret. Så det slo positivt, veldig positivt ut, og nå da når inskripsjonen var et faktum, så har vi fått ytterligere 12 millioner kroner til tradisjonsbåtbygging og bruk. Og det er jo fantastisk bra. Så det jo penger som kommer godt med til å kunne bidra til å videreføre tradisjonen. Men vi har bestemt oss at vi skulle bruke dette året her til å løfte det frem og feire, markere. Det en rekke arrangementer og festivaler som går av stabelen hvert år, og nye har kommet til, og da ble vi enige om at nå skal vi satse først på altså awareness raising, bevisstgjøring, promotering, altså løfte det fram rettet mot allmennheten I samfunnet, så vi har vært liksom der foreløpig, og så har vi møteplass, vi skal ha en konferanse om en månedstid I Tønsberg, og så I Danmark en stor konferanse hvor vi da skal kunne tenke strategi, og hvordan skal vi jobbe både på nordisk og nasjonale nivåer, for dette jo, det en multinasjonal nominasjon, så vi nødt til å jobbe nordisk. Vi skal også jobbe nasjonalt. Så vi liksom staket ut en vei med møteplasser og tenke strategi og verneplan og så videre. Igjen, langsiktighet. Nettopp. Og det leder meg for så vidt til neste spørsmål. Jeg hadde lyst til å spørre deg hvordan dere jobber videre. Du sa noe om det nå, Tore. Og så tenker jeg at jeg skal ta inn Birgitta og høre om hun på nå til å kommentere spørsmålet som hun stilte.
Mens Birgitta gjør seg klar, så kan jeg si til Tore at jeg husker en av de innspillene som du kom med, som, der du sa at dette her arbeidet med nominasjoner har løftet bevisstheten om kompleksiteten i en tradisjon mye mer. Og hva hadde det hatt å si for aktørene som har vært involvert? Du kan tenke litt på det spørsmålet etterpå, og så kan jeg høre om Birgitta kom inn, for jeg har lyst til å ta inn Nidarosdomen her. Hvis ikke, så kanskje Marie, Louise, kan du kommentere hvordan det har påvirket tradisjonen, hvis det har påvirket tradisjonen? Det som du sier, Tore, det kan ikke lange erfaringer, det kan ikke stått listeført lenge, så kanskje du ikke vet så mye per nå. Marie, vær så god. Ja, kanskje Birgittas lyd virker, men kan du prøve, Birgitta? Ingen lyd fra Birgitta. Nei, men i etterkant nei. Så der var Birgitta inne. Men det er Maria når andre tatt det, så det ikke... Det vær så god, okay. Birgitta. Ja. Vær så god, Birgitta. Nå du mute. Er jeg på? Nå du på. Hørte du spørsmålet? Nei, du må starte på nytt. Ja, det skjønner jeg. Du, også spør rett og slett om erfaringer etter innskrivningen til elementet, om det har påvirket selve tradisjonen, praksisen, altså nå er det bygghyttemodellen, er jo flere praksiser, så det er nettopp, det var Marie litt inne på, men har innskrivningen påvirket selve tradisjonen, praksisen i noen måte, eventuelt hvordan har det påvirket aktører som har vært med i kjølvatnet rundt nominasjonen? Ja, jeg tenker, vi har jo jobbet mye med det internt, nå har det jo vært korona i starten, så vi har nettopp kommet i gang med det fellesskapet med de øvrige bygghyttene. Men internt så har det vært helt overordnet, så har vi begynt å bruke bygghyttene mer bevisst. Før var det restaureringsavdelingen. Så min avdeling heter nå bygghytta. Og det har blitt mer stolthet i de ulike verkstedene for bygghytta, og både navnet og innholdet, den tradisjonen vi bærer av, helt, tror jeg nok har vært ganske viktig. Også håndverkene, stoltheten over sitt egen håndverk og betydningen av det tradisjonshåndverket og det de er en del av. Vi har også jobbet systematisk med bevisstheten rundt det hva listeføringen betyr. Da. Altså, vi har jo alltid jobbet med god vernepraksis, men vi har mer satt ord på det og hva det faktisk betyr i hverdagen. Blant annet så har vi nå begynt på avdelingsmøtene våre å løfte opp tema fra restaureringen og diskutere i plenum, altså tverrfaglig i bygghytta, hvorfor vi valgte å gjøre et case da, på den måten, og om det var en bra vernepraksis. Så hele bevisstheten rundt det. Vi har også jobbet med de ulike begrunnelsene på listeføringen. Altså sett på det her med synlighet og bæring av tradisjoner. Rie nevnte litt det her med ritualer. Så hele den her bygghyttekonseptet har vi en mye mer bevisst forhold til. Marie var jo nettopp og møtte de andre bygghytta i Domarmeisterforening som vi er medlem av. Og det var vel det første større møte vi hadde med dem etter listeføringen. Hvor alle der er jo ikke med, men våre 17 venner blant listeføringen er jo der. Der hadde vi et møte, hvor vi så mer på synligheten om hvordan vi skulle ha mer kontakt oss imellom. Konkret resultat der ble jo at vi har laget to, eller skal lage to Facebook-grupper. En åpen for publikum, for å synliggjøre oss listeførte. Også en intern, slik at vi lettere kan ha kontakt oss imellom. For det har jo vært et problem så langt, hvor det har vært lange mail-lister, hvor det har vært vanskelig å treffe personer. Facebook er ikke optimalt, absolutt ikke, men det er i hvert fall en mulighet. Slik at en nipsmaker fra oss kan ta kontakt med en nipsmaker i Frankrike eller i Østerrike for en del, og stille spørsmål, eller en direkte kontakt. Mm.
Dette her synes jeg kjempeinteressant å høre, og det kommenterer jo nettopp arbeidet videre, og det jeg hører fra bygghytte, eller fra Nidarosdomen da, og bygghytte-nominasjonen, jo at du bruker, og det vet jeg at du kan gjøre, at bruker nominasjonen aktivt i å tenke strategier fremover. Og det akkurat den måten å jobbe på som jeg tenker viktig. Og der kan en jo tenke hvordan bruker en, altså nå bruker dere Facebook, ikke sant, overnasjonalt, og har kontakt med aktører i de respektive landene som med og har den nominasjonen. Det samme vet jeg at de gjør i Forbundet Kysten og rundt Klinkbåt-tradisjonen, at der det aktivt arbeid med de ulike aktørene som involvert. Og så spørsmålet hvordan håndterer de lokale nominasjoner, og der har jo Oselveren, som de sier da, og de med både på klinkbåttradisjonen og en egen nominasjon på Good Safeguarding Practice. Der de også med et større nettverk, og Annbjørg kommenterte jo litt dette med at Setesdalstradisjonen en del av tradisjonen, selvfølgelig, med folkemusikk og folkedans i Norge. Og spørsmålet liksom hvordan da jobben for å strekke ut informasjonen, og, eller nå ulike grupper med ulik informasjon, og samtidig da holde tritt med hvordan skal jobbe med selve praksisen internt, så dette synes jeg var utrolig interessant å høre hvordan dere hadde tatt tak, Birgitta. Det noen andre, og så har fem minutter igjen før Annika skal få komme på og reflektere litt. Og hvis det noen som kjenner for å si et eller annet om veien videre, eller kommentere noe videre, så bare lyfte dere hånda, så skal dere få ordet en av dere fire her. Det noen som har lyst til å kommentere? Ja, Marie-Louise, kjør på. Jeg ønsker vel, jeg har jo bare snakket om håndverket og de forskjellige verkstedene som sådan, som utgjør bygghytte. Men bygghyttetradisjonen forutsetter en tverrfaglighet som også dreier seg om skal jeg si, styring av arbeidet, planlegging av arbeidet, slik at i dag så praktiseres det gjennom forskere og arkeologer og arkitekter sammen med håndverkerne i arbeidet. Og den organisasjonen der, den har egentlig fungert sånn i flere hundre år. Så det er også en del av pakken, selv om vi først og fremst nå i dag har snakket om håndverket. Viktig presisering. Takk, Marie. Og da gir jeg ordet til Kjell Magnus. Du får et minutt, og så får Tore et minutt. Ja, jeg vil bare si at vi har startet et arbeid rundt Oselva-verkstaden og arbeidet rundt båten, som forhåpentligvis vil føre til bedre kår og mer systematikk, og kanskje litt, ja, vise mer igjen. Men jeg skal ikke gå så mye inn på det nå, men du kan si at vi i en startfase, i en startgrop nå, som jeg tror at om noe tid vil føre til en bedre hverdag rundt båten. Så det var bare da. Flott presisering, Kjell Magnus. Og akkurat det du sier om bedre hverdag, eller bedre hverdag, det er jo mye av det handler om. Altså hvordan jobben med praksisen i hverdagen. Tore, vær så god. Takk, jeg slutter meg til det siste om mye her også. Bare nevne siden det er avrunding, og så neste runde kanskje et forslag til Kulturrådet er å se på de nasjonale listene. Det kunne være, de er vel så viktige som redskaper for vern. Og det gjelder jo alle land skal jo utarbeide, som er ratifisert kommisjonen, skal utarbeide fortegnelse og immateriell kultur. Så jeg synes at vi bare vil nevne det nå, selv om dette ikke er tema i dag, men at det er utrolig viktig at vi kan videreutvikle det arbeidet. For der er jo langt flere aktører med også. Så jeg slår slag for de nasjonale listene også. Notert. Hvis du har lyst til å ha en liten avsluttende kommentar, Annbjørg, så får du det, før jeg gir ordet til... Ja, jeg vil bare takke. Dette her er veldig verdifullt da, at vi har et forum, og at det er ingeniert av Kulturrådet, og det trenger vi mer av, og en del oftere, tror jeg. Og så vil jeg bare slenge ut også en problematikk som har vært diskutert mye, og som har mer inn i stoltheten å gjøre med listing, er jo logobruken, som da er umulig å få til for våre del i hvert fall. Jeg tror jeg har gått alle smutthull som går an å få til å komme gjennom, og det er bare nei. Men jeg forstår at Nidarosdomen bruker logoen og har fått lov til det, så det synes jeg er interessant. Nei, for det var nevnt tidligere at logoen var brukt der, men da stemmer ikke det.
Det å få et lite diplombevis som man kan vise samfunnet at det er sant, liksom. Det oppfordrer jeg til. Med det, så jeg vet at i Sverige så har de jobbet med den samme problematikken og løftet spørsmål om logobruk, Ann-Bjørg. Så jeg skal ikke nødvendigvis gi ordet videre med logobruk, men jeg vet at det er også noe de har jobbet med i Sverige. Så jeg, nå avslutter panelsamtalen her. Jeg ser du har hånda opp, Marie. Er det viktig, så skal du få et halvt minutt på det da. Kjør på. Bare si, det er ikke vi som har brukt det, men vi ser at våre søsterbygghytter, de har sine egne logoer som viser til innskrivningen. Ok, da var den rydda opp av det spørsmålet. Fint, bra presisering. Da Annika Nordström, kjære Annika, fra Institutt for språk og folkminner i Sverige, så skal du få de siste 10 minutter her før jeg går på igjen og avslutter hele seansen. Så jeg ber bare om at Annika får ordet og oppsummerer litt. Takk så mycket. Det finns ett certifikat, Ann-Björg, som man kanske kan sätta upp på väggen. Det kan vara bra att veta. Och vi kanske kan tänka på att vi skulle kunna ha en nordisk logga för de element som är uppe på listorna och så, skapa något eget. Jag vill först och främst tacka alla er fyra som har deltagit här idag och berättat om era spännande projekt. Och jag har tagit del av era kloka ord och reflektioner. Vilket arbete ni gör och vilket arbete ni har gjort. Det är helt fantastiskt att höra om. Tack också Eivind som la en väldigt god grund genom att berätta om listningsmekanismerna och om de utmaningar som finns på den internationella nivån med listor och register. Ja, det är inte lätt att sammanfatta det ni har sagt här på 10 minuter, men jag ska försöka göra det och samtidigt också lite grann reflektera och knyta an till den här internationella översynen av listorna som har gjorts under 2020 och 2021. Det första jag har tänkt på, det är den grunden som arbetet vilar på och som man känner genom alla de här presentationerna som ni har gjort idag. Och det är det starka engagemanget som finns för olika traditioner och den stora kunskapen som finns om olika traditioner. Och det ser jag som något gemensamt för alla de här fyra olika elementen och metoderna. Och också den här önskan att genom att lista också lyfta det immateriella kulturarvet till att få en högre status. Men jag har också identifierat några möjligheter och några utmaningar som jag har tyckt mig se här. Möjligheterna tänker jag att det jag har hört er berätta om, så ser jag ju också att själva den här processen med nomineringen har ökat kunskapen och medvetenheten om det immateriella kulturarvet hos alla er som är utövare. Och att själva processen är viktig. Vi har också fått höra om hur arbetet med nomineringar också öppnar för värdefulla samarbeten och kunskapsutbyten, både nationellt och internationellt. Om hur ni har arbetat med de olika typerna av kulturarv och genom det och genom själva listningen så har ni också ökat kunskapen om kulturarvet i det omgivande samhället. Och det kan i sin tur leda till att man till exempel lättare kan söka medel för projekt och så vidare från olika institutioner. Jag har också hört att det har lett till olika uppföljningsprojekt och strategier för framtiden. Och att det har ökat stoltheten över det egna kulturarvet. Men också förväntningarna på vad som ska hända sen när någonting har blivit ett internationellt immateriellt kulturarv. Och då är man genast inne på det här med utmaningarna.
Det finns ju då en rad förväntningar som väcks när någonting hamnar på de internationella listorna. Och det är inte alltid UNESCO kan svara mot de förväntningarna som finns. Ibland finns det förväntningar på ekonomiska bidrag och så som inte, det finns ju ingenting inom det internationella arbetet som ges till det som kommer på listorna. Men jag förstår att det är också en utmaning att hitta resurser för arbetet. Ni har pratat om de långa processerna med att göra nomineringarna och alla de utmaningarna som finns längs vägen. Ni pratade om långa processer, men jag hörde ingen nämna utmaningarna med själva nomineringsblanketterna. För det tycker jag ju är en stor utmaning i det här arbetet. Att den så kallade, vi brukar kalla det för UNESCO-skan, den är inte så lätt att förstå alla gånger. Sen är ju också en utmaning att samordna alla berörda aktörer på olika nivåer. Dels de ideella aktörerna, men också samordna då med stater, kommuner, regioner. Det finns också olika förutsättningar och olika kontexter mellan olika aktörer som ska vara med och göra en nominering tillsammans. En annan sak som ni har tagit upp här idag, och det känner jag igen också från arbetet i Sverige, det är att mycket av det här arbetet vilar på frivillighet och på civilsamhällets grund. Och ibland är den lite osäker. Ibland är den osäker på grund av resurserna och ibland är den osäker på att det är ganska få personer som har kunskaper om de immateriella kulturarven. Som till exemplet från Sätesdalen. Och sen också då, allting tar tid. Det tar jättelång tid med de här processerna. Så det gäller ju att orka hänga i. En del av de här frågorna återkommer ju då under förra året när i samband med översynen av listningsmekanismerna. Och jag hinner inte gå in nu på alla de frågor som behandlades då, för det var en rad övergripande sådana och Eivind var inne på en del av dem. Men bland annat så har en del kriterier för inskrivning på listorna förtydligats och förenklats, och det är väldigt positivt. Den expertgruppen som föregick arbetet med översynen, där satt jag med, och vi var ganska överens om att det var frågor som handlade om civilsamhällets deltagande som var väldigt viktiga, och framför allt registrets betydelse. Men jag kan berätta då att i den översynen som gjordes så har de frågorna som handlade om civilsamhällets deltagande och registrets betydelse, de fann man ingen lösning på under vägens gång, i alla fall inte någon stor lösning. Men det kommer att äga rum en översyn av den så kallade artikel 18 nu under nästa år. Och artikel 18 i konventionen, det är just den som handlar om goda metoder för vidareförande. Och det är den som registret över goda metoder vilar på. Flera av de frågor som de nordiska länderna tyckte var viktigast, till exempel hur vi ska synliggöra registret och hur vi ska skapa bättre förutsättningar för civilsamhällets deltagare, behandlades alltså inte nu under den här översynen som har varit, men det kommer vi att se närmare på under 2023 och 2024. Det är vissa frågor som alltid blir diskussion omkring i de här sammanhanget, och det handlar om civilsamhällets deltagare och det handlar om antalet nomineringar till listor. Och det är knäckfrågor för den här konventionen som vi inte på något sätt är klara med ännu. Jag tycker i alla fall idag efter att ha lyssnat på
alla dessa goda exempel som har getts, så är det att det själva viktiga arbetet, det är ju ni som gör det. Det är ju här som det viktiga arbetet med konventionen sker. Och jag ser också hur viktigt det vore för det internationella arbetet att kunna involvera de grupper och utövare som har nominerade element och metoder. Och det finns förslag om hur man skulle kunna göra det. Ni har idag talat om hur själva nomineringsprocessen har ökat er kunskap och medvetenhet om det egna kulturarvet. Men jag tycker också att ni ska känna er stolta över att de kulturarv som ni har beskrivit och bidragit med till konventionens listor och register. Oselverkstaden, Setesdalstraditionen, bygghyttemodellen och nordisk klinkbåtstradition. De är nu också globala verktyg för människor världen över. För att bygga broar, för att förstå och lära känna vår kreativa mångfald av kunskaper, traditioner och erfarenheter. Stort tack, jag har lärt mig mycket av er idag. Tusen takk for fin oppsummering og gode refleksjoner, Annika. Tusen takk til dere som har vært med i paneldiskusjonen. Jeg vil si som Annika sa, dette her er viktig lærdom. Dette her har vært et kort seminar, og det er også bare så vidt begynt å pirke i overflata til alle de problemstillingene og spørsmålene som dere sitter med til daglig. Og oss har jo fått innspill i arbeidet med periodisk rapport som både Norge og Sverige og alle de europeiske landene sendte i fjor, så fikk oss innspill til at det var viktig å få utdypende informasjon rundt dette her med listeførte elementer. Altså hvilke kunnskap sitter på, hva er det dere strever med videre, hvordan jobber dere videre, og det med erfaringsdeling. Og dette kom opp igjen nå, og jeg har notert de innspillene som kom direkte til Kulturrådet, både fra Tore og fra Ann-Bjørg, spesielt. Og så tenker jeg at oss har startet dette arbeidet. Oss vet også at det er aktører som arbeider med nye nominasjoner som hører på dette her seminaret nå. Og jeg tenker at det har vært viktig for dem å ha hørt de erfaringene som dere har delt rundt arbeidet med selve nominasjonene. For det henger ihop, den har gjort forut for nominasjonen, for innskrivingen. Det er også noen bygger på videre som vi har hørt flere til dere peker på. Og jeg tenker at det er noe med å finne og se hvordan disse her nominasjonsarbeidet og UNESCO-språket og måten å omtale tradisjonen på også er med å bevisstgjøre både egne aktører, egne institusjoner, egne fellesskap, men også fellesskap utenfor og også aktører utenfor som kan ha interesse til å være med og støtte opp om det. Så jeg tenker at den måten å jobbe på er i utgangspunktet fin, selv om en eventuelt ikke kommer til å stå på en UNESCO-liste etter hvert, så kan det være noe å lære av hvordan en kan ordlegge seg for å nå videre ut. Norge skal revidere nasjonale prosedyrer for internasjonale nominasjoner, og oss trenger kunnskap om de tingene som, eller de problemstillingene dere jobber med hver dag for å ta det inn i arbeidet med revidering til nasjonale prosedyrer for de internasjonale nominasjonene. Og de innspillene som har fått nå, de må tenke jo kanskje, som Annika nevnte på, en mulig nordisk samarbeid, ikke bare for eventuell logobruk, men kanskje jo nordisk samarbeid der de ikke minst deler erfaringer rundt det å stå på lister. Nå er det, eller det å være innskrivet på UNESCOs ulike lister og fortegnelser, nå er det aktører i både Sverige, Finland, Danmark og Island og så videre, som er Færøyene, og Grønland som er inne på lister, så her har oss flere å spille på lag med og ta av, og som oss kan dele erfaring med. Jeg synes også har fått gode innspill i dag på hvordan dere jobber videre med deres praksiser, hvordan det er i hverdagen, og så hører oss også om utfordringene og tar dem med oss inn i det videre arbeidet. Til slutt vil jeg bare nevne på at dette arbeidet med listeføring og fokuset rundt nominasjoner er også noe som oss kommer til å ta opp i en konferanse som oss skal ha om samisk immateriell kulturarv, som foregår i Trondheim den 3. og 4. november.
Merk dere datoen og se på Kulturrådets nettside om dette arrangementet her. Så skal vi komme tilbake til dere senere med oppfølging av dette webinaret. Nå blir det lagt ut, og jeg ser at vi allerede har fått noen innspill i chatten. Det ser ikke på å kommentere nå. Nå har vi satt et minutt, så da tenker vi oss å si tusen takk til alle som har bidratt. Takk til dere som har hørt på. Det har faktisk vært 70, over 70 inne her, så det var strålende at det var mange som var interessert i å høre på dere. Tusen takk til alle som har bidratt. Ha en god ettermiddag. Ha det bra.